Hvis du sliter med å slå ballen ut av bunkeren, men du treffer enten kanten eller du tynner ballen, og ballen går langt av gårde inn i skogen, er et lite smart tips å øve på å treffe nok sand. Det vi gjør da, er å tegne opp en strekk foran ballen, bak ballen, og så lager vi to små firkanter. Det vi skal prøve på nå, er å slå sanda ut av bunkeren. Vi starter med den første firkanten. Og så går du over til den firkanten med ball i, tenker at ballen er borte, og så slår du bare sanda. Husk at dette er lov kun i treningsbunkeren.